Hei igjen. Takk for sist. I dag så sitter jeg på et tog til Saint-Gervais. Jeg har reist hit i dag for å klatre en Via Ferrata-rute. Saint-Gervais er et charmerende lite sted i Frankrike, midt mellom Genève og Chamonix. Eller midt imellom er det vel ikke. Det er nok nærmere Chamonix enn Genève. Rett utenfor Chamonix er nok sikkert mer riktig å si. Jeg kom hit med tog. Det var en veldig behagelig togtur. Jeg kunne ikke se så mye av utsikten, for det er helt overskyet i dag. Som jeg sa i min forrige video, så er det den tiden på året hvor det blir ganske overskyet. Og det er ingen tvil om at høsten er ankommet. Høsten er utrolig fin. Veldig fin kontrast med alle fargene. Klatring er en typisk ting som jeg virkelig har lyst til å bli flinkere på. Det er noe som jeg burde gjøre oftere, som jeg dessverre ikke prioriterer å gjøre ofte nok. Jeg er mye flinkere på aktiviteter som går nedover, og veldig dårlig på aktiviteter som krever at jeg skal gå oppover. Men det prøver jeg å gjøre noe med. Så derfor er jeg her i dag i Saint-Gervais for å klatre. Og der ser vi det. Jeg skal klatre oppover elveleiet der. Det ser jo helt sinnssykt ut. Så det er bare en ting å gjøre. Få på seg utstyr og gjøre seg klar. Sånn, da er vi klar. Klatresele, litt sikringsutstyr, hjelm og handsker. Så da er det vel egentlig bare å sette i gang. Før jeg kan starte klatringen, så er det viktig å sjekke at utstyret mitt fungerer som det skal. Derfor fester jeg krokene fra fallsikringen min i vaieren som går gjennom løypa, for å se at alt fungerer som det skal. Deretter er jeg klar til å begynne klatringen. Via Ferrata er opprinnelig et italiensk ord, som betyr jernvei på norsk. Men også i Norge bruker vi det italienske ordet fremfor den norske betydningen. Denne løypa er ansett å være svært krevende, og det skal jeg få merke etter hvert. Vanskelighetsgraden på denne løypa er egentlig litt over mitt ferdighetsnivå. Men det vet jeg ikke på nåværende tidspunkt. Enn så lenge så klatrer jeg lykkelig uvitende om hvor mye vanskeligere det blir lenger fremme. Løypa er delt opp i 3 seksjoner. Akkurat nå så klatrer jeg den første seksjonen. Denne seksjonen er ansett å være den letteste av de 3. Med tanke på at jeg allerede klatrer 90 grader rett opp, så burde jo det fortelle litt om utfordringen som venter meg lenger fremme. Jeg fikk en liten pause på toppen av denne broen. Her kan man avbryte dersom man opplevde seksjon 1 som vanskelig nok, eller man kan hvile litt før man går videre på seksjon 2. Jeg føler meg ok, så jeg fortsetter videre i løypa.
sykt. Ja, det begynner å bli tungt altså. Sliten I armene. Men. Får vel bare fortsette. Så nå tok veien en liten sving innom skogen her. Så da får man jo en liten pause for armene. Men jeg mistenker at rett her fremme så det utfor bergskrenten igjen. Så jeg får nyte det her litt roligere partiet mens jeg kan. Ja, den pausen varte ikke lenge før det var på han igjen. Jeg føler meg fortsatt OK I kroppen på dette tidspunktet. Så enn så lenge jeg komfortabel med å fortsette. På dette tidspunktet fikk jeg til og med noen tilskuere. Da det I hvert fall ikke et alternativ å fremstå som svak. Som forventet så seksjon 2 mer krevende enn seksjon 1. På seksjon 1 så klatret jeg allerede rett opp. Men her, på seksjon 2, så det flere hinder med overheng. Altså at jeg klatrer med mer enn 90 graders vinkel. Fy faen! Ferdig med nummer 2. Og den siste her skal visst nok være den aller vanskeligste. Løypa delt I 3. Jeg opplever at jeg klarer løypa helt OK. Men på hindrene med overheng, det der jeg merker at jeg sliter. Styrken som kreves for å klatre på hinder med overheng, definitivt noe jeg ikke innehar I så stor grad som jeg kanskje burde, før jeg begir meg ut på en så krevende løype som den jeg holder på med. Jeg har en fordel på seksjon 3, riktig nok. Den inneholder flere slike hinder som dette, hvor man skal gå på en veier fra A til B. Slike hinder ikke spesielt fysisk krevende. De mest mentalt avskrekkende, særlig for de som redd for høyder. Jeg personlig har ikke høydeskrekk, så her kan jeg hente inn litt tapt tid. Men det også med på å lure meg selv litt. Disse hindrene nemlig med på å øke vanskelighetsgraden på løypa. På dette tidspunktet så opplever jeg at løypa like fysisk krevende som seksjon 2. Den eneste forskjellen som jeg oppfatter de mer luftige partiene. Så jeg registrerer ikke helt at jeg egentlig holder på med noe som over mitt ferdighetsnivå. Enn så lenge så føler jeg meg helt OK I kroppen. Og de luftige partiene har jeg ingen problemer med. Så jeg lurer meg selv til å fortsette, når jeg egentlig burde benyttet meg av neste mulighet til å si stopp. Nå har jeg kommet så langt at eneste måten å avslutte det her på å gjøre seg ferdig med hele klatringen. Nå begynner jeg for alvor å bli sliten I armene. Men vi halvveis inn I det siste partiet, som også det vanskeligste. Ifølge kartet så det vanskeligste
fortsatt fremfor meg. Dette skal bli interessant. Interessant er definitivt rett ord. Det tok nemlig ikke veldig lang tid før det ble veldig interessant. Her er det nemlig overheng. Og jeg innser at jeg har tatt med vann over hodet. Good. Dette er definitivt ikke mitt stolteste øyeblikk. Her henger jeg som en ku. Ene og alene fordi jeg har overvurdert mine egne evner til å klatre. Jeg glapp taket rett og slett fordi armene mine gikk tom for styrke. Så det å redde seg ut er lettere sagt enn gjort. Og han som klatret foran meg får heller ikke gjort særlig mye. Så her måtte jeg bare finne en løsning. Men til slutt så kom jeg meg videre. Og selv om stoltheten min var skadet, så var heldigvis det den eneste skaden jeg hadde. Litt ødelagt stolthet er noe man bare må tåle av og til. Det jeg kan trøste meg med nå, er at den tredje og siste seksjonen straks er ferdig. Jeg var ganske fornøyd over å ha klart hele løypa på første forsøk. Ikke helt plankekjøring akkurat, men jeg kom fortsatt i mål. Jeg fikk ikke med meg avslutningen på video, dessverre. Fordi kameraet mitt gikk tom for strøm, omtrent på dette tidspunktet. Så det var en meget interessant dag, får jeg vel si. Armene mine er i hvert fall helt knust akkurat nå. Og så fikk jeg jo bevist at jeg er like dyktig på å klatre som jeg er på å planlegge filming og kameralogistikk. Det var jo litt pinlig at kameraet skulle gå tom for strøm rett før jeg var ferdig med løypa. Og det var jo også litt dumt at ikke jeg fikk vist litt rundt i Saint-Gervais. Det er jo en utrolig fin plass. Så det var litt dumt at ikke jeg fikk inkludert det i avslutningen, men sånn er det. Sånn går det av og til. Jeg skal prøve å gjøre opp for det neste gang. Litt bedre filming og litt bedre klatring. Vi får se om jeg prøver meg på klatring flere ganger. Det er ikke helt min ting, men det er jo noe jeg burde prøve å bli flinkere på. Uansett, dagens video er nå slutt. Takk for at du har sett på så langt, og så ses vi snart i en ny video. Ha det på badet, din gamle sjokolade.